Ja. Nei, jeg trodde du bare tok en sånn liten avstikker sånn som du pleier. Jeg tenkte det kunne forbli dagens værbilde. Jo, men du må si ifra hvis du vet at du mener det. For jeg ser vant med at du hele veien. Jakken, nå blir det kaldt igjen. Nå må vi også ta et bilde fra en drøm.
Nej. Oj. Då var det en alternativ bar, så den är inte så törlagt som man får intryck av denne byen. I gaden är det väl där. Till höger ett två kvartal av Babels.
precis. Merkte den, så da må den være i gir, rett og slett. Thank you.
trespasser, står det der i vinduet. Hva skulle du ta det? Se trespasser. Det er ingen som får dette til, ser det ut til. Ja, ja. Ja. Ha ha!